Hei alle sammen, og velkommen til en nok en gang ny video av Clash Royale, eller Clash Royale. I dag så tester jeg dekket til Stian René, heter han. Og han vil at jeg skal bruke speednisse, bueskyter, kjempe, vilsvinrytter, nissetønner, bomber, og ballong og piler. Så la oss egentlig bare gå rett i kampen, så ser vi hvordan det her går. Ok, jeg begynner med lykke til, sånn er viktig. Vi har jo en... Vet du, vilsvinrytter, vilsvinrytter, spydnisser, piler og... ja, bomber. Så, vi kjører spydnisse på høyre side. Og så legger vi ut. Kjempe... Ah, nei, nå er de mye kjappere. Ok. Det er greit. Ja, vi så. Nå kommer så klart vår... Oi, da kommer han med en sånn en, da. Skal vi se. Må jeg bare... Må få ut litt ting her, for nå har han veldig mye ting som ikke jeg får tatt ut, da. Nei, tårnet mitt går ned. Mitt tårn går ned. Sånn er det. Jeg har veldig mye lite sånn jeg kan gjøre her på starten. Her var en veldig dårlig start. Men det er greit. Vi skal sjekke om vi klarer å ta dette igjen ganske greit. Vi må prøve å være litt smart. Det ene tårnet er nede. Det er cirka 2 minutter igjen. Noe som er ikke så fullt bra. Det vil se. Hvis vi gjør sånn. Slik. Jeg skulle egentlig satt kjempe og ballong, men ja, du får ikke gjort det akkurat nå. Da kom heksen. Heksen er ganske kraftig. Skal jeg vel se om vi klarer å være litt smart her. Forhåpentligvis. Skal vi se om vi klarer å ta ned ene tårnet. Ja, det er greit det. Det er dugbart. Det er innenfor. Skal vi ta og bruke tønner. Kanskje vi klarer å ta over det her ganske greit. Det var nesten et tårn til. Skal vi bare ta og være litt grann smarte. Han legger ut så klart kjempen. Jeg tenker å ta bort tårnet borte der. Kom igjen! Ah. Se. Vi må bare sette ut sånn. Slik. Slik. 16 sekunder igjen. Og vi klarer det kanskje. Klarer vi det? Klarer vi det? Å, se her dere. Wow! Kom igjen. Nei, kanskje ikke. One. Det var nesten. Ok, vi kjører ut vår vilsvin. Hva setter han ut for å blokkere den? Han har ingenting. Wow. Wow, wow, wow. Dette var close til å tape, altså. Det må jeg innrømme. Men. Jeg tror jeg hadde veldig, veldig flaks. Så la oss prøve et nytt dekk. Skal vi? Ja, det gjør vi. Da er jeg tilbake igjen med nytt dekk. Jeg er litt usikker om dette er riktig, men Max Tønsberg er det han heter. Max Tønsberg, han ønsker at jeg skal bruke kjempe-skjelett, kjempe-minipeka, musketer, heks, barberer og piler. Så forhåpentligvis så går det her bra. La oss se. Jeg er inne i kampen som vanlig. Lykke til! Skal vi se her... Oi, nå gjør vi se her. Nå begynner vi ganske bra her. Skal vi se. Så hvis vi da... Ok, la oss egentlig bare gjøre sånn. Med en gang. Og så tar vi den der. Bare for... Oi, oi. Han er ekstremt...
ekstremt. Kanskje jeg skulle ikke, gjort på den måten der, fordi han kjører jo musketerer. La oss bare forhåpentligvis se om vi... Ja, nå ble han tatt med alle de bombene. Eller med bomben. Skal vi det? Vi kjører den der, fordi vi vil ikke at nissen skal ta og... Eller nissen, sier jeg ikke, for jeg sier nisse hele tiden. Jeg blir så forvirret når ting går så fort. Men det jeg skulle si, det var i hvert fall hoggridder. Eller vilsvinridder, da. Der kom vår bomber. Vi tenker å kjøre... Hva skal vi gjøre? Jeg er litt usikker hva jeg vil gjøre. Vi setter den der. Ok. Minipekka. Opp. Der kommer Inferno, tror jeg den heter, eller er det Tesla? Jeg er litt usikker. Den klarte så klart ta vår tar ned så klart. Da kommer hoggerider igjen, ja. Nei, vildsvin. Skal vi se, han får ganske en damage på tårnet. Så legger jeg ut litt ekstra skjeletter, fordi skjeletter skades. Altså, det er jo ikke galt å bruke ekstra skjeletter. Der kommer barbarer. De er ekstreme. Ok, vi ser. Han har barbarer i 7, ser jeg. Det er greit nok det. Mine pekka. Han er veldig glad i det, ser jeg. La oss bruke kjempe. Skal egentlig bruke heks i bakgrunnen, men... Skal vi da. Han stønner. Jeg vet ikke hva den heter i angrepet. Skal vi se. Må jeg bare få ta ut litt ting her nå. Klarer vi å få mine pekka der. Da kommer så klart tårnet. Vi ser hvordan det her går. Jeg har jo... Skal vi se hvis jeg bruker nå den her. Å, vi får ned tårnet. Vi får ned tårnet. Får vi tårnet ned? Yes! Se her! Wow, wow, wow. Jeg har så flaks i dag. Bra spilt. Sølvkiste. Jeg er fornøyd, jeg er fornøyd. Første kampen hadde jeg veldig, veldig, veldig flaks. Det så ut som jeg skulle tape. Andre kamp, det samme, men jeg klarte. Jeg synes det gikk greit, ja. Uansett, hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp. Ta og kommentere nede i kommentarfeltet med nye dekk jeg kan bruke, for alt det er kult å teste ut nytt. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Linseluser. Så snakkes vi til en ny Clash Royale. Ha det bra.